Å, herregud, nei. Det her må gå galt slutt, da. Dreg opp, kom igjen. Å, fy flate. Alright, god dag alle sammen, og hjertelig velkommen til min kanal. Mitt navn er Fredrik, og velkommen til det her er det sykeste du har sett. Så, det er utrolig godt å være tilbake. Jeg håper du har hatt en fantastisk fin dag. Det har i alle fall jeg. Vi skal ta og reagere til noen syke klipp her som vi har da funnet på YouTube. Som selvfølgelig er alltid fin på YouTube, fordi YouTube er best. Så, som alltid, så har jeg funnet to spennende klipp i dag, så jeg bare hopper inn og kjører på. Her er da video nummer 1. Let's go! Yes da, vet du, vi er tilbake på motorsykkelen. Fy flate, det kan gå artig å se det. Wow, god damn. Herregud, kom, jeg var to på sykkelen også. Fy flate, den forbikjøringen der var seriøst risky business, hans kompis. Fy flate, det der med er virkelig, ok, jeg tror jeg skal få noen replay, men det skulle jeg ikke, men det var seriøst crazy, det der var sykt, det var seriøst sekundet før det kom en total massiv ødeleggelse her. Fy flate. Ok, skal vi se om de clean, eller hva de skal nå? I alle lager skal de What? Ja, ok, der ja. Herregud, hva som skjedde der egentlig? Er det de klart å løse den der fallskjermen? Skulle du si paraply, men det er ikke en paraply. Rett ut i kornokkeren. Nei. Nå blir bonden jævlig forbannet. Han blir pust, han blir triggered. Oh, damn. Jævlig morsomt egentlig. Ok, ja, rafting. Jeg digger rafting. Det er seriøst den ting som jeg har super lyst til å prøve, men det ser så fett ut. Ok, har de suttet seg fast? Eller hva er det egentlig som er greia? Er det for mye, eller kan du ikke gi meg litt informasjon? Synes jeg er så fantastisk på spansk. Er en baby der? Nei, ikke en baby, en hund. Det er en hund, jeg ikke. Jo, det er en hund. Ok, hva som skjedde da? De har suttet seg fast. Mest sannsynlig. Hva er spesielt med det? Jeg prøver å høre på hva de sier nå, men jeg får ikke det helt opp i hodet på hva de er helt på å si. Er det hun som er livredd, eller er det... Jeg skjønner ikke hva er egentlig er som er greia. Hun dette ut i, gjør ikke det? Hun kjente dette ut i. Hun kommer dette ut i. Ja, selvfølgelig gjør jeg det. Så jeg bare er sånn, ha det bra, vi snakkes da. Nei. Hun er redda. Å, herregud, nei. Det må gå galt slutt da. Dreg opp, kom igjen. Å, fy flate. Der da, hun blir klemmen fast, du da. Damn! Dette var sykt. Det der var sykt. Hun kunne se at det var liksom kunne drukne. Hvis raften sitter fast der liksom, og hun klemmer seg fast gjennom steinen og raftingen der nå. Da er det bare å si ha det bra til den fantastiske verden her, altså. Da er det bare å si hei til himmel. Da blir du tatt godt imot av Gud for å si sånn her. Men nå håper jeg da, i hvert fall da, det er ganske bra å skje. Nå er de opp ned igjen, Den mer raske skjedsen her, altså, lurer ikke meg. I alle dager er det normalt å skje litt av normalt da, men det er raske shit sånn her altså, artig altså. Hva de driver seg, denne AP-katta, hele gjengen. At de virkelig tør det, det er sykt altså, de virkelig tør det der, og det er helt sykt. Ser at der går de over til normalt, ja. Men hva skjer med den siste her nå? Hva skjer med den siste da? Der da, der kommer de fortsatt med den. Nei, lang gåtur da. Nei, kanskje ikke likevel. Nei, ok, han fikk det likevel, ja. Nei, jo, det er vel lang gåtur blitt, ja. Nei! Det der blir en lang gåtur, ass. Den der er kjipt, sier jeg bare. Den der er kjipt. Altså, her har vi med oss tenker på at det blir en jævlig lang gåtur, men jeg, altså, hallo. Jeg mener jo selv det her ting som skal gå relativt veldig, veldig bra da. Men i alle fall, der var første klippet ferdig. Ganske så, kan du si, litt ekle klipp egentlig. Det er litt sykt også. Det er jo nær dødensopplevelsesklipper her da. Det er det jo. Men nok om det. Det var veldig, veldig spennende i alle fall. Jeg digger å se på det, selv om det handler jo om liv og død der. Og herregud, å snakke om død alle pakka. Det er helt forferdelig, altså. Fy flate. Men, da tar vi oss oppover til klipp nummer to. Det siste klippet. Så da starter vi bare med en eneste gang. Volume 11. Sumbit videos via mail, Facebook or Twitter. At the clips in the volume came without sound, I hope you and will enjoy this one. Ok, ingen anelse hvor det her skjedde. Dubai, maybe. Ja, med så mange høyblokker og sånn, så skjer det som det, ass. Dubai er liksom plassen for millionærer, ikke sant? Å, herregud, sånn får jeg etterpå. Morsomt det der, hæ? Det er morsomt, ja. Jeg må skippe et guy I had so far. Ja, kanskje det. Hvertfall Gunalin, kompis. Nå en gang, han har ingen anelse på hvor det er han. Ja, spiller ikke veldig mye rolle. Det er jo egentlig bare nærmestøyende, og det sykker det her. Ja, så der, ja. Det er jo...
The humanity, altså noen ganger så er det liksom, tenk ikke lengre, den skjer, skal du se. Her i Poland kjører vi, den krasjen her altså. Wow, nei, det var greia med dama, følg med, skikke på dama her, skikke på dama her. Skikke på hvordan det er dama her i røde jakka. Følg med, uten den stolpen her nå. Uten den stolpen der, så har du seriøst, du har blitt kjørt nå, så kjørt du blitt expert. Had to pay a fine. Ja, jeg skjønner jo det. Da så ikke hvem som skyld hva det der var, men fy for at det var ikke den stolpen der, så har hun redd dama. Hun har bare kommet til å bare, bang, og bare, splatta. Steiket da. Helt sykt. Der har snøret altså. Akkurat tatt med den. Artig at jeg får det på film altså. Det ser litt artig. Nå ser du alle steinene. Before you say this was lame. Typical is the speed of the first 3 seconds. Okay. Imagine hitting those rocks with your face. Å, herregud. Ja, fy flate, det har vært jævlig vondt, altså, i 30 timen. Det er jævlig mye, faktisk. Det er ganske fort. Og jeg truffer meg den der i trynet, liksom. Er det forbikjøring? Nei, forbikjøring. Nå, han kan ikke, du kan ikke kjøre der, kompis. Nei. Du ser jo at bilen som kommer, jeg skjønner ikke at det går an. Jeg skjønner sånn helt særlig at det går an, men du ser at det kommer bilen her. Folk, ass. Går ikke an til å tenke med hjernen i dag. Det går ikke. Men det er jo ikke grønt lys for dem. For noe rødt lys i motsatt retning. Det er så morsomt, altså, her er så hardt å se på. 1976, Nürburgring, ok. Ja, ta med klipp fra 1976, wow. Ok. Jeg skjønner hvorfor. He is trapped in his car and the second he ejected his helmet. Oh, damn. 1976, altså. Overlevende det der, spørsmålet. Fy flate overlevende det der, så jeg ble litt sjokkert. Men jeg håper han overlever, han gjør sikkert det også. Han blir kanskje litt skadet, kanskje får litt sånn, hva heter det? Får litt brønnskadet. En 1 minute to get him off the car. Det er ganske lang. Sekunder blir jo til lange minutter. Survive but suffered serious burn. Se der da, it didn't take him long until it started freeze. Ok, ja, men bra at det ikke slutta helt med det. Men der, ble vi ferdige med de klippene. Dette var jo faktisk utrolig spennende også. Det var liksom, hva skal jeg si, denne tror jeg har vært på en måte en av de mildeste, eller ikke det med drottninga, men her tror jeg kanskje har vært en av de mest mildeste videoene jeg noen gang har hatt på kanalen av den serien her, av det sykeste som har skjedd. For her var liksom ikke, det var et sånn supersyke klipp, for å si det sånn. Det var liksom ikke sånn skikkelig sykt, men det var jo ganske sykt også. Det holdt på å drukne, og enkelte klipp for å tenke litt annet. Så jeg selvfølgelig fanget opp litt enige sånne dumme ting som noen folk ikke klarer å tenke lenger enn... Ja, jeg skal ikke gå så veldig mye inn på det og si så mye på hva jeg mener om det. Alle sammen gjør selvfølgelig veldig dumme ting. Og... Det er egentlig ganske normalt, det er ganske dumme ting. Er det. Folk opplever det å gå gjennom det stort sett masse av livet sitt. Så, men i alle fall, hvis du ble underholdt av meg, hvis jeg var så heldig klart å underholde deg med videoen her, så er det veldig, veldig stor pris på om du kunne klikke opp igjen på en tommelknoppen. Ta gjerne og klikke på en feil tommelknoppen og gi meg en stor tommel opp, det er stor pris på. Ta gjerne og legge den en kommentar, det er alltid hyggelig å høre på hva dere syns. Det er kjempehyggelig, og det er stor trivelse jeg med. Dere med masse motivasjon til å masse produsere videoer og ha det kjempeartig, og gjøre den hobbyen her så artig som mulig for meg, rett og slett. Så får du også ta og abonnere på kanalen min hvis du ikke har gjort det før. Altså hvis du er en ny person som ser på kanalen min, så har det vært hyggelig om du kunne lagt en tommel opp. Så sees vi i alle fall i morgen med en splitter ny video klokka 2. Ok, da får du ta og kose deg resten av dagen da. Ha det bra.